Så bakke småkake, da? Da lager det, tenker jeg. Men Laga og Øyvind, nå er det vel ikke ukjent for publikum at dere har toppet alle listene, eller dere topper alle listene med den nye platta deres. Og hva har dere gjort de to årene dere har vært borte siden Sunday People? Vi har faktisk brukt cirka to år for å lage platten. Vi har trengt hele den tiden for å få roen for å lage den platten. Mm. Men dere har jo laget en veldig sånn vakker og romantisk plate, synes jeg. Ja. Med mye strykere og hes sang. Hvorfor den stilen nå dere lager? Fordi jeg hadde lyst til å gjøre. Så enkelt. Derfor? Du tenker ikke liksom hva som selger da? Hva som egner seg på markedet? Nei. Helt sikkert. Helt sikkert. Ærlig. Kors på halsen. Du, Eivind, det er noen som har fortalt meg at du har hatt en ganske sterk utfartstrang helt siden du var liten gutt. Ja, jeg var sånn i ettårsalderen, så begynte jeg å pile av gårde på egen hånd. Og da løp jeg så fort jeg kunne, rett frem, stivt blikk, og så meg ikke tilbake. Og nå har du kommet til? Til London. Nå har jeg tatt med meg laget, holdt på å si. Skal du bli der? Jeg skal ikke være i London, jeg skal være her. Jeg vet at du har en liten hemmelig skuespiller i magen, da. Får vi se noe til den da? Ja, neste år. Neste år. Få se. Mm. Vel. Du? Rita, ja? Vet du at vi nå er de første som har fått hjemme hos intervjuet hos Monroes? Ja. Scoop for lørdagssirkus. Og vi er de første som har fått med oss dere hjem. Det er noe som er Eivind. Det er noen kule gutter her, altså. Skal vi se? Å, hva er dette for noe? Bygdrom. Mm. Det var god pakke, det. Mm.